Ja, da var vi klar med del to av denne tutorialen da. Da håper jeg at dere har vært og allerede sett den del én, grafisk arbeid i design. Og vi skal jo lage noe lignende dette. Kanskje du har valgt et annet land, og det er jo bare bra. For da regner jeg med at de teknikkene som jeg går gjennom, fungerer like bra for deg som de gjør for meg her da. Og ja, vi har da lagt alle elementene klar her, så vi skal gå og se på dem etter hvert. Vi kan da begynne her øverst med det flagget. Og vi skal ta og gjøre, skal vri litt på det. Bruke Free Transform Tool, den E-en på tastaturet. Den er ganske grei å ha tak på. Drar jeg i hjørnet her for å få litt sånt dynamisk design her. Litt liv, skal de si. Og så skal jeg ta og høyreklikke på den, og så skal jeg ta opp Effects og Drop Shadow. Og den innstillingen jeg vil ha, jeg vil ha 30% opacity og distance på 1 mm og size på 1 mm. Så 30, 1, 1, det skal vi bruke på de andre elementene som har skygge da. Da har du en skygge som ikke er for dominerende da. Og jeg skal jo ha den samme skyggen på denne her, men før jeg går og justerer på den, så skal jeg bare zoome litt inn. Og en grei måte å zoome inn på, det med å for eksempel ta kontroll eller command 2. Da zoomer du automatisk inn til 200, og så kan du da kontroll eller command 1 for å zoome ut til 100%. Så står det oversikt. Så hvis du trenger å gå enda tettere inn, så er det Z, eller da den der, så kan du dra inn, marker over hvor du vil inn. Sånn. Zoomer du i InDesign. Her vil jeg ta et tettere utsnitt, for der er en sånn en svart strek rundt det bildet der. Og da bare tar jeg denne svarte pilen min her, og så drar jeg den siden her inn. Da gjør jeg egentlig denne boksen mindre. Bildet ligger nå ut forbi boksen, men det er skjult da, maskert vekk. Så vil jeg ha runde hjørner på denne boksen min her. Det kan du gjøre med alle slags mulige objekter. Og det er en måte å gjøre det enkleste, det er å bare trykke på den gulle. Og så ta tak i den, og så bare dra inn hvor runde hjørner du vil ha. Prøv ikke å overdrive bruken av runde hjørner, og i hvert fall ikke bruke for mye, ikke sant? Ja, du kan jo da, men kanskje noe sånt, men prøv å være litt edruelige, noe sånt. Du kan jo selvfølgelig gjøre det her oppe, og du kan jo velge andre typer hjørner da. Men så vil jeg ha skygge på det nå. Så da går jeg høyreklikker, og så Drop Shadow, og velger 30, 1 og 1, OK. Og den skal jeg også skifte litt, vri litt på. Ta den andre veien. Og sånt, sånn at det ligger litt sånn tilfeldig plassert på det arket mitt. Apropos ark, jeg mangler jo bakgrunnen. Og den bakgrunnen er det der linjearket som jeg har. Det skal vi lage i Photoshop. Så jeg skal lage sin bakgrunn. Da kan vi jo gå i Photoshop her. Og her har jeg lagt det klart. Her ligger det et dokument, og det dokumentet kan jo du lage. Det dokumentet er 210 ganger 210 mm med 300 oppløsning. Da vil det stemme nøyaktig med det dokumentet du har i InDesign da. Så kan jo jeg ta og begynne på ny her da, sant? Så kan vi gjøre det samtidig. Jeg skal begynne med å låse opp det laget her, og du kan ta og holde alt inn og så dobbeltklikke på, eller du kan ta og dobbeltklikke og så klikke OK. Så går jeg inn på Blending Options og Pattern Overlay, og så skal jeg finne en pattern da som på en måte heter Notebook. Og det mønsteret der da, som heter på norsk, det finner du under Color Paper her da. Så jeg velger det, og så tar jeg og skalerer det opp til noe sånt 350 cirka der. OK. Så tar jeg og lagrer det. Og så kunne jeg da lagt dette inn. Øverst alt der og sendt tilbake, arrange og sendt tilbake. Men vi skal legge til denne bakgrunnen her. Vi skal tenke oss at dette er et større dokument med flere sider. Så derfor skal vi legge bakgrunnen inn med å bruke Master Pages. Og da går du på Pages her, og så dobbeltklikker du på den. Der står A Master Page. A-master da, mener jeg, og så dobbeltklikker du på den første der, og da er du inne på Masters. Og det du gjør her, det påvirker resten av sine dokumenter da, så kan du begynne med å legge inn bakgrunnen. Og da kan du gå på File, Place, og så tar du og velger
Ja, det var vel linjeark den hette. Sånt. Open. Ta hjørnet av det, og så drar jeg ut. Du ser at det vil passe akkurat der, fordi jeg har samme dimensjon på dokumentet mitt. Sånt. Ta en kopi med å holde alt inne da, den svarte pilen, og så kan jeg holde shift for å beholde rett høyde. Sånt. Fremdeles inn på Masters, så da kan jeg gjøre en ting til i Masters før jeg går ut av Masters. Og da går jeg på, og tar en liten tekstboks i nederste hjørne her. Sånt. Og la den markøren bare blinke det. Så går på Type, og Insert Special Character Markers og Current Page Number. Da kommer det en sånn A der. Og du skal bare midtstille den der, sånn at den A'en er i midten der, av den boksen. Det er ikke noe du må gjøre, men du kan gjøre masse rart av den boksen her. Du kan ha en runde boks, og du kan ha farge i boksen og alt sånt. Det eneste jeg skal bare fylle den helt ut i hjørnet der, sånn. Og så skal jeg ta en kopi av den. Ctrl-C, eller Command-C. Så skal jeg gå her på den andre siden, og så lime inn en til versjon av den. Så jeg har sidetall da, på begge sider. Og så ja, skulle jeg gjort en ting før jeg kopierte den, og det var... Oi. Det var å... Jeg kan egentlig bare slette den jeg har der nå. Jeg vil jo da selvfølgelig ha sidetall i samme skrift som resten av brødteksten min, og det er jo Georgia. Sånt, da kan du dra ut en kopi. Sånt. Så, er du, i hvert fall jeg ferdig i Masters. Du kan jo prøve andre ting også. Du kan lage rammer og alt slags mye greier, så du da får i, på alle sidene dine. Nå får du gå ut av Masters, så kan du bare dobbeltklikke tilbake i dokumentet ditt. Da har du fått bakgrunnen, ligger da bakerst, og har fått sidetallet som blir oppdatert her. Så hvis du må gå her og så velger vi nytt dokument, så har vi fått bakgrunn og nytt oppdatert sidetallet. Så, for å jobbe med Masters er enkelt. Ok, neste ting vi skal gjøre, vi skal ta og lage, vi skal ta og fikse på det bildet der kanskje, sånn at vi har den på plass. Hovedbildet, hva kan vi kalle det? Det er bra hvis du kan ta og velge Edit with, og så Adobe Photoshop, for eksempel. Tanken er jo da at vi kan redigere her. Nå har jeg merkelige... Du kan redigere, og så lagre, og gå tilbake, og så blir det oppdatert i selve programmet da. Men det har jeg sett at det funker ikke alltid, så vi kan prøve det. Så vi bare begynner på ny her. Men jeg skal først låse opp det laget her. Så holde alt, og så dobbeltklikke. Så da har jeg låst det opp, så skal jeg gå på Polygonal Lasso Tool, og så skal jeg ta en veldig sånn røff outline av den. Og tanken her er at det på en måte, da han her blir klippt ut med saks da, så det må bør være litt hakket her. Og må ikke gå for tett innpå, for man skal ha en kant som går innenforbi her, som vi trenger litt plass til. Og jeg skal utvise hele han da, så. Sånt, bør ha litt luft rundt her. Og når jeg nå har låst opp, så kan jeg ta backspace eller delete, så da, nå må jeg selvfølgelig ta og høyreklikke, og så ta select inverse, og så ta delete. Sant var det. Ok, så kan jeg dobbeltklikke, og så velge stroke. Og jeg vil ha quit stroke. Og jeg vil ha på innsida. Og kan ha en størrelse rundt 14. Passer greit her. Ok. Så var jo tanken nå at jeg kunne lagre dette her, og så at det ville oppdatert, men siden vi har gjort for mye, vi har låst opp lagret, så vil han lagre det som en ny en. Bakgrunnen 1 kan jeg legge den for, jeg har lagt noen flere her, så. Så da må jeg rett og slett legge den på ny, men det er ikke noe stress. Jeg kan ta og gå på File, Place, bakgrunnen 1, Open, og så kan jeg da dra, sånn cirka så stor den skal bli. Sånt. Og hvis jeg vil gjøre den større, og det vil jeg, da går jeg på Free Transform. Ta hjørnet der, holde Shift inne, og så drar jeg den opp, sånt. Og min skal være så stor at den treffer flagget her oppe, så noe sånt for meg da.
Sånt. Og da må den bli litt mindre. Og så vil jeg ha skygge på denne her også. Og da rett og slett til høyreklikk og akkurat samme som sist. 31 og 1. Ok. Så blir det neste her, og bare flytte litt den, og den pilen her, så på en måte skal fungere som en sånn ledeblikke. Plasseres nå cirka sånt. Og så har jeg glemt en ting som er her, og det er denne boksen her. Den er jo rimelig enkel å gjøre, så skal jeg bare ta en tom boks her, og så skrive more than pasta and pizza. Plasserer den der. Og så kan jeg da ta Ctrl-Alt-C, og det er shortcut for fitting og fit frame to content. Den er ganske grei å ha på en måte i fingrene, for den bruker du ofte når du jobber i InDesign. Så Ctrl-Alt-C, da gjør jeg da altså den andre boksen like stor som innholdet. Det er greit å gjøre det sånt. Skrifttypen her, den skal jeg da bruke, skal jeg bruke Gap. Gapstown, den samme som overskriften jeg bruker der da. Enter på den. Så nå er boksen større. Alt. Kontroll. C. Flytter den sånt. Og så skal det være litt sånn fargen i denne boksen der. Og kanskje du ser det sånn som det nå. Hvis du klikker på den pilen der, så får du dobbelt opp her. Det blir litt større, litt enklere å jobbe med. Her kan du da velge om du vil jobbe innenfor boksen, eller med teksten inne i boksen. Så jeg skal jo legge til en bakgrunn på boksen, og da må jeg velge den her. Den står for fill. Så velger jeg en farge. Og den ble jo veldig mørk, så jeg tar den til. Og så vil jeg da redigere på teksten inni boksen, og da må jeg velge TND. Da får jeg velge om å redigere på fulle eller strøke på teksten. Så jeg skal da gjøre det om til hvit tekst. Sånn, ok. Og så skal jeg zoome litt inn, sånn at jeg ser hva jeg gjør. Da bruker jeg Z, og så drar jeg ut en firkant, sånn at jeg zoomer inn godt inn på det. Bruker den svarte pilen her til å dra teksten litt større, sånn at jeg får litt mer luft inn i det. Litt luft for teksten. Og jeg skal ta og dobbeltklikke inn her, og så markere teksten, og så midtjustere den nå. Så at jeg får litt tekst, nei, litt luft på siden her også. Og hvis du vil ha luft her øverst her, og det får du ikke hvis du gjør å dra den opp, for den ligger klistret øverst her, og da kan du gå inn på høyreklikket her, og så gå på Text Frame Options, Ctrl-B. Så kan du ta preview hvis du ikke den er på, og så innsett spacing, ta en opp der og sette at den er på, for da gjør den rundt. Da ser du at den legger til en millimeter på alle sider her, så ser du det. Til du får sånt. Hvis du vil gjøre det mindre da, selvfølgelig, da er det free transform, hold og shift inne, så blir den mindre sånn. Ok. Så den kan være sånt. Jeg skal ta og justere den litt, sånn at den er litt sånn på skjeva. Og da kan den være litt sånn. Jeg får gå og gjøre litt sånne små justeringer helt til slutten. Den pilen ser greit ut. Teksten her, vi skal lage en drop cap. Og så må vi zoome inn på denne paragrafen her. Den tekstboksen her. Og da skal vi gå under paragraph. Det kan være at du ikke har den fremme, den finner du under window også. Type and tables, også paragraph. Greit å ha character og paragraph 5, egentlig. Og da er det her, da. Så jeg trykker opp her. Opp til 2. Ser du at jeg legger til sånne drop caps på hver etter hver til denne linjeskift her. Og det vil jeg jo ikke. Jeg skal ta og dobbeltklikke her på rett foran den første bokstaven, og så tar en drop cap bare på den, da. Og så kan du da velge da om du vil ha et helt ord, parsi for eksempel. Her velger du hvor mange bokstaver det skal være drop caps, men jeg skal bare ha en da. Sånn. Og så kan jo jeg bruke fargene fra flagget. Så da kan jo jeg kanskje ta og finne den der. Rett og slett bruke eyedropper. Og så finne fargen sånn.
Og jeg skal gjøre det samme her. Gjør det en gang til da, altså klikk, dobbeltklikker det, sånn at det markøren blinker på den første bokstaven. Så går jeg her, og så to ganger opp der. Og det tallet der, det er to tallet, det er på en måte hvor mange linjer denne dropcapen skal gå over da. Så hvis jeg fortsetter opp her, så blir den jo større enn de to linjene jeg hadde. Og det kan du jo justere på selv. Og igjen da, så kan jeg markere den noen, og så kan jeg jo bruke rød farge på den noen her da. Og da finner jeg den akkurat fargen fra flagget, så kan jeg bruke eyedropper tool og så klikker jeg på denne. Sånt. Det neste vi skal gjøre, vi skal ta og se litt mer liksom på tekstarbeid. Og her har altså en tekstboks her, og hvis du da har et veldig sånn strengt design, så sier jeg at du kanskje gjør, har ikke så mye sånn fleksibilitet å flytte på og gjøre boksen mindre og tynnere her, så er det greit å kjenne til noe som heter tracking, og det finner du her oppe. Du finner noe på character her, og han heter da, der var han vel der, det er kerning, det er tracking, det er den. Og det kan du bruke til for eksempel, ja, sånne ord der, så havner på linjen for seg selv. Du tar og markerer den teksten der for å bli kvitt det ordet der. Så kan du ta spacing ned her. Så ser du at noen fikk komme den på egen linje der. Uten at det er så merkverdig mye forskjell på tracking der. Det er en måte å justere teksten på da. Du kan ta store mengder tekst og justere sånn som det. En annen ting. Så hvis du vil ha litt mer luft, rett og slett, så kan du bruke tracking, så får du mer luft mellom de bokstavene, du rett og slett øker mellom bokstavene på en linje. Default er 0. Kerning skal vi se litt på, og kerning i dette tilfellet her, det vil jeg bruke det på mellom i-en og t-en, det er mellom i-en og t-en der, er i overkant mye. Hvis dere ser det, så kan vi gå inn her, og så har jeg markøren mellom de to bokstavene der, og så vil jeg justere kerning, og kerning er noe som blir brukt på logoer og overskrifter. Så er det bare til å klikke nedover, så flytter du da deg nærmere. Sånt. Og du kan gjøre det med andre ord, sånn at du føler for at det blir litt for mye mellom, eller at du har lyst til å du skal gå litt tettere inn på det. Noe sånt. Vil jeg. Ok, så det var tracking og kerning, og så er det bare en siste ting, og det er, ja, siste ting, det er liksom det tracking, kerning og noe som heter leading som vi bør kjenne til når vi holder på med typografi og brødtekst og formatering og sånn. Så da, leading, den finner du her da, og det er altså da mellom linjene, og for å skape litt mer luft og sånn sett, så kan du justere opp her. Og det kan være, det blir litt mer behagelig å lese større mengder tekster hvis du har litt mer nærmere mellom linjene. Og motsatt da, så kan det jo bli for lite, ikke sant? Da blir det veldig tungt å lese. Det går gjerne å bruke dette som en sånn design-grep da. Men du skal være litt forsiktig jo, så jeg tror jeg skal velge noe sånt. Det blir fint og luftig til å lese. Denne balansen der, så må du liksom se selv. Det er ikke noen lover eller regler som styrer den. Så 14 der på den, og da bør jeg jo gjøre det på denne også. Sånt. Synes det ble greit. Det neste vi skal gjøre, vi skal ta og skrive Did you know her på den. Og her er et godt tilfelle der vi kan bruke den der her, Fit Frame to Content, Alt Ctrl-C på PC. Alt Ctrl-C, da blir boksen like stor, så hvis du... Og så skal jo den bli mindre da, med Free Transform Tool, for eksempel. Og så skal jeg ha en pil. Jo, den skal være
Sånt. Og hvis du har, da, sånn som jeg har her, da har jeg en tekstboks som ligger over noe her. Og da kan du holde command eller kontroll inne, alt etter Mac eller PC. Da kan du holde den inne, så finner den under for deg da. Altså, nå har jeg den her, men hvis jeg vil ha tak i... Nå tar jeg det bildet der, hvis jeg vil ha tak i den andre pilen der, under der, så holder jeg altså kontroll inne. Og klikker for å få den sånn. Det kan være en grei ting å vite da. Og her skal det være en del tekst. Det skal være Augustus was an emperor in Italy. Sånn. Her skal vi ha en slags sånn en drop. Hva skal jeg kalle det? En sånn infoboks som kommer fra toppen her og nedover. Og det er altså da rett og slett en tekstboks. Og den teksten der, den skal ikke ha skriftstørrelse 12, den skal være 10. Og vi skal fylle ut den med placeholder tekst, sånn. Og så igjen her nå kan vi øve litt på dette med å justere på boksen og teksten inni. Så det første jeg vil gjøre, jeg vil legge til en farge på fullet. Og da er det den. Dobbeltklikke på den. Eller jeg kan da gå her på den og så kanskje da velge en farge fra det bildet her, sånn at det blir litt enhetlig design. Nå fikk jeg en fin sånn grålige beige farge. Og så vil jeg høyreklikke og gå på Text Frame Options, Ctrl-B eller Command-B. Og så vil jeg ha litt sånt inset spacing da, litt mellomrom mellom deg, og så tar jeg 1 mm i alle retninger, OK. Og så skal jeg ha litt mellomrom på toppen der. Det kan jeg da gjøre med å bare ta linjeskiften nedover sånn. Så den kom ut der, så drar jeg den lengre, og her vil jeg ikke ha runde hjørner. Men jeg kan klikke på den gule for deg, sånn. Og så justerer jeg runde først og fremst, så kan jeg skifte fra rund til bevel her da. Og så vil jeg jo ha skygge på den. Sånn. Og så, ja, hva mer var det der? Den så gøy ut. Den var litt mørkere hos meg her nå. Ta den litt... Den lysere, faktisk. Det ble en annen farge der, men det får gå. Sånn. Og så, ja, kan du jo ta og markere den teksten her, og så velge den annet der, så det blir litt mer ryddigere tekst. Som en sånn tekstboks med der. Så vil jeg jo selvfølgelig ha Georgia der også. Den var grei, men hvis du får for store mellomrom der, så er det ikke verdt det. Da blir det bare rotet igjen. Så begynner vi jo snart å bli ferdige her. Vi skal gjøre... Vi bruker noe som heter Clipping Mask i InDesign. På det bildet her. Så gjør det litt mindre først. Sånt. Og da kan du... Clipping Mask, det er rett og slett... Du fjerner det hvite.
Da går du her på Object og Clipping Path, Options. Så kan du ta Preview da. Så kan du velge Detect Edges. Så ser du at den fjerner det kvitte, så kan du ta Threshold her. Så hvis du vil fjerne mer da, så synes du at den tok for lite. OK. Og dette fungerer veldig bra da hvis du har bilder med en kvite bakgrunn. Object, Clipping Path, Options og Detect Edges, og så justerer du den. Alt sammen. Han klipper jo vekk ting da, ikke sant? Men her funker det greit. I dette tilfellet her så har jeg lyst til å bare snu den her. Jeg vil at pastaen skal komme fra utsiden av verket, og da kan jeg bare ta Reflect, ta høyreklikk, og så Transform og Reflect. Eller Flip Horizontal, hva det vet jeg. Ok, sånn. Og den der her, den kan du da sette en sånn tekstwrap på window her, og på tekstwrap. Så kan du da se det at teksten skal flytte seg her. Og da kan du for eksempel trykke den. Og kan du prøve de andre her også. Og her da flytter teksten seg i forhold til boksen da. Mens der så flytter den seg etter formen på objektene, og det er vel kanskje det vi ville her da. Så i tekstwrap her da, som sagt, her skal du, vil du at teksten skal flytte seg i forhold til enten selve den boksen, den firkantet boksen her, eller selve clipping pathen, som vi sier på fint og godt og engelsk-norsk, sånt. Så kan du flytte på den, og da vil teksten justere seg alltid til sånn. Sånt. Ja. Så er det vel bare en liten tekstboks her igjen, så er vi ferdige. Og da skal jeg bare skrive ned noen sånne fakta her. Sånn. Selvfølgelig vil jeg bruke minst mulig skrifttyper her for å få et rent og enhetlig design. Og så kan du innføre litt kontrast for å skape spenning igjen. Og jeg vet ikke helt om pasta er hovedeksporten da. Det var et... Det var ren gjetning, så ikke arrestere meg på den. Sånt. Og 12 er ikke alltid den beste skriftstørrelsen. Noe sånt. Ja. Da var vi... Var vi ferdige der da? Ja. Ser sånn ut. Ok, da håper jeg at dere har lært noe nytt i InDesign. Ok, da gleder jeg meg til å se deres resultat, så får jeg bare si takk for meg, og så lykke til.